Business. Nå skal vi begynne på nye ting og egentlig helt nytt tema som dere ikke er kjent med, og som for så vidt ikke har noen umiddelbar analogi med ting vi har lært før. Det er både artig og spennende, og håper jeg at dere syns. Og før vi starter, så kan jeg si litt om hva jeg mener med det vi har lært før. Og hvis vi da for eksempel går inn på en av de gamle øvingene, så med det vi har lært før, mener jeg at vi får sånne tabeller som dette her. Sannsynlighetstabeller, eller oppgitt tabeller på en måte der. Og det er ofte basert på erfaring. Og det er en måte å gjøre det på, det har vi nå regnet gjennom på hvordan vi skal behandle. For da er det å sette inn i formler og summere og gange, sånn som vi gjør i forbindelse med forventning, varians, standardavvik, korrelasjonskoeffisient. Det gjøres her nå. Simultane sannsynligheter, betinget sannsynligheter, da er ofte kilden vår tabellen. Da er det som er sannsynlighetsfordelingen, og den er oppgitt på en diskret måte i en tabell. I forbindelse med sannsynlighetsfordelingen, og ikke bare binomialfordelingen, men også en del andre, så skal vi ha matematiske uttrykk for sannsynlighetsfordelingen som vi kan bruke. Og det gjør det både lettere og vanskeligere. Lettere i den forstand at det ofte er mindre arbeid med å regne ut for eksempel forventningsverdi og varians. Men det er litt vanskeligere i den forstand at det kanskje er vanskeligere å forstå når vi kan bruke sannsynlighetsfordelingen og når vi ikke kan det. Så la oss starte med den første som er binomisk. Og jeg vil nå bare gå gjennom den og fortelle hvordan den er. Og så skal vi gå gjennom 4-5 andre sentrale sannsynlighetsfordelinger. Og før vi har kommet til slutten av kapittelet, så blir dere sikkert, har dere sikkert ikke oversikten. For oversikten får vi ikke i faget før vi er ferdig med kapittel 7. Da har vi gått gjennom alle sannsynlighetsfordelingene. Så dere ser sikkert på det som veldig mange formler. Og i hvert fall gjennom forelesningens gang, kanskje litt uoversiktlig. At det er så mange detaljer at dere er litt drukna. Derfor så kanskje vi skal bruke ett minutt på å gå på side, skal vi se om jeg finner det her, side 252 i kompendiet. Så hvis alle slår opp på side 252 i kompendiet, så har vi der på 252 og 253, der har vi laget en sånn tosiders oversikt over alle de vesentligste, i hvert fall, formlene i kapittel 7. Og jeg har lyst til at vi faktisk skal starte kapittel 7 med å gå gjennom oversikten, slik at vi starter med å ta romskipet sammen ut i verdensrommet og se ned på jorda for å få den totale oversikten. Da er det lettere at når vi går ned spesifikke detaljene og forstår hvor vi er her i verden, når vi har verdensbildet intakt. Så det vi skal lære om her er hovedsakelig binomialfordeling, hypergeometrisk fordeling, Poisson-fordeling, den såkalte loven om sjeldne begivenheter, og den fjerde og siste, normalfordelingen, som kanskje de fleste av dere har hørt om. Hvem har hørt om normalfordelingen før dere kom hit i dag? Ja, det er ikke halvparten kanskje, men litt under. Men det er en kjent fordeling da, og vi skal lære både om den og tre andre. Så hvis vi starter med binomialfordelingen, som ofte bare forkortes bin, så har den to parametre. Så binomialfordelingen, den har to parametre. My og sigma. Og den myen der, det er tyngdepunktet. Så det kan dere gjerne skrive på om dere vil, rett inni der nå, selv om vi kommer til å gå gjennom det mange ganger, så kan dere allerede nå si at dette er forventningsverdien, og dette er standardavviket. Så hvis vi skriver det her sammen, så gjør vi det sånn, bin, my, som en gresk bokstav igjen da, og sigma, som vi kjenner fra før, og det her er det jeg vil si e av x, altså forventninger, og det her
er STD av Vik. Altså standardavvik. Så det er to parametre som trengs for å spesifisere den binomiske fordelingen, som vi skal si litt om snart, som er altså en helt annen måte å spesifisere en sannsynlighetsfordeling på enn en tabell. For en tabell, da er det bare tabell som er en tall, og det er greit nok. Men i forbindelse med denne så har vi matematiske formler som vi snart skal komme tilbake til. Så den har to parametre, i motsetning til for eksempel hypergeometrisk, som har tre. Og den her, den er diskret, altså fordelingen er diskret, det betyr at den er hakkete. At den er tellbar antall utfall. I motsetning til kontinuerlig, som er helt glatt. Det skal vi også komme tilbake til. Det der er faktisk formelen for binomisk fordeling. Så formelen for binomisk fordeling, den ser sånn ut. Så det her kan dere gjerne skrive inn her nå, at det her er altså en måte å oppgi sannsynlighetsfordelingen på ved hjelp av en formel i stedet for et tabell. Jeg vil si det i hermetegn i den sammenheng, i stedet for et tabell. Og det kan dere gjerne skvise inn i den ruta der, om dere får plass til det. Jeg vil si det i hermetegn, for det kommer an på situasjonen. Men som sagt, ofte kan det være tabell, andre ganger formel, en matematisk formel. I stedet for tabell. Dere får kanskje plass. Så gjør vi det samme for hypergeometrisk. Den kalles da, har en tre bokstav forkortelse hypp. Og det står for Nils, Marius og Lille Nils, og vi skal snart komme tilbake til det. Det hva det betyr. Og det her har noe med urnemodellen å gjøre, hvor mange vi trekker, og hvor mange som ligner i urna. Og vi skal snart spesifisere hva de parametrene her står for. For i motsetning til biominal, der parametrene til biominal sier noe om tyngdepunktet respektiv standardavviket, så sier Nils, Marius og Lille Nils noe annet. Og det skal vi komme tilbake til, for å sette det i en kontekst. Men som sagt, for å spesifisere den der, så må vi ha tre parametre, i motsetning til to for binomisk. Man er i likhet med binomisk, så den her diskret, altså hakkete. Og sånn ser den, ja, jeg vil faktisk si relativt kompliserte formelen ut, for den hva står det? Hypergeometriske fordelinger. Og der ser vi at det som inngår her, det er de tre parametrene, store Marius, store Nils og lille Nils, i tillegg til x-en. For x-en står der, og det er på en måte variabelen, eller verdien av variabelen, siden det er en liten x. Så den regnes ikke som parameter, x-en. X-en er en variabel, en såkalt uavhengig variabel. Så den telles ikke i regnskapet når vi skal si på antall parametre. For det er bare Nils, Marius og lille Nils. Så vi har to, hva skal jeg si da, objekter å forholde oss til i sammenhengen her. Det ene er variabler som sådan, altså stokastiske variabler da, som vi lærte om. Og det andre er parametre. Altså det vi må ha for å spesifisere en sannsynlighetsfordeling. Og det er to forskjellige ting. Poisson-fordeling, det er oppkalt etter en, jeg tror det er en fransk matematiker, det skal vi prøve å finne ut etter hvert. Og det har også en fordeling, ganske enkelt sådan, og den har bare én parameter, og den kalles lambda.
som sagt, en parameter som også diskret, og den ser sånn ut. Oi, sånn. Der det matematiske uttrykket for på så-fordeling, som altså i stedet for tabell. Så under visse forutsetninger, loven om de sjeldne begivenheter, vi skal gi et eksempel på faktisk at brannutrykning følger ofte en Poisson-fordeling. Loven om de sjeldne begivenheter, vi skal komme snart tilbake til det. Men som sagt, her det en parameter, og det landa. Og det fortsatt bare en parameter, på tross av det faktum at landa inntreffer to plasser. Det både i eksponenten her, som dere ser, og i en faktor foran landa opphøyd i ekste. Men det samme parameteren, så det bare en parameter. Men det fortsatt også en uavhengig variabel, og den inngår her. Så for å få ut en spesifikk verdi for sannsynlighetsfordelingen, så må vi både ha landaen, parameteren, og finne den tilhørende sannsynlighetsfordelingen for den gitte verdien av den stokastiske variabelen x. Så vi må både ha landa og x for å faktisk få ut et tall. Og den siste normalfordelingen, det den mest kjente. Og her kan vi faktisk sammenligne binomial, for dem ser vi har samme parameterspesifikasjon. Og det ikke tilfeldigheter. For det ofte en sammenheng mellom disse sannsynlighetene i den forstand at i en viss grense, og det skal vi komme tilbake til senere, så vil binomisk gå over til normal. Og det skjer under visse grenser, det skal vi se på. Men det altså to parametre som spesifiseres i en normalfordeling på lik linje med binomisk fordeling, og det my og sigma. Og hvis dere vil, så kan dere skrive på e av x, forventning, og standardavvik, også på normal. Får dere plass til det i den cella, så kan dere gjerne gjøre det. My e av x, altså forventningsverdien til en tilhørende stokastiske variabel. For at, som sagt, husk operatoren, om vi kan kalle det e for forventning, den virker, altså har bare effekt på stokastiske variabler store x, og ikke små konstanter a og b, for eksempel. Sigma standardavvik. Et mål på spredning. Normalfordelingen, den da har da ikke overraskende to parametre. Den derimot, i motsetning til de tre forrige, kontinuerlig. Glatt. Og det en big issue, og det en stor fundamental forskjell mellom de tre første og den fjerde og siste. Den her ser ganske så komplisert ut, og det en også. En normalfordeling ser sånn ut. Vi skal imidlertid ikke regne ut den der i detalj og sette inn i kalkisen, for det litt arbeid. Men der det to ting som kommer oss til unnsetning. Punkt 1. XL har innebygd mange sannsynlighetsfordelinger, deriblandt normal. Men også de tre andre. Det skal vi utnytte til vår fordel. Punkt 2. Det tabeller, og der vi kan gjøre tabelloppslag, som finner den der, om vi ikke har XL tilgjengelig. For eksempel i øvingssammenheng, så ikke alltid vi har PC-en med oss. Og kalkisen kan være litt vanskelig å finne den der, for det er mye lett å gjøre feil. Så vi har laget en tabell, så gjør det at vi kan bare slå opp og finne den verdien som ofte er mest aktuell. Så vi slipper å holde på å knote inn i kalkisen hele tiden. Selv om det er relativt enkelt å gjøre det i Excel, så har vi ikke det tilgjengelig hele tiden, så vi har laget en tabell.
Så går vi på neste side. Hvis dere blar om, jeg har lyst til å gå gjennom den oversikten med dere, for det tror jeg vel anvendt tid. Og vil igjen gå gjennom hvordan jeg har bygd opp den tabellen her, så vi skal kjenne oss litt igjen, og vi starter som sagt med biominal. Og den kjennetegnet av fire moment, og det skal vi starte med ganske snart. Det da at i den situasjonen vi har bare to mulige utfall, da vi kan kalle det ene utfallet for suksess, og det andre utfallet for fiasko, i en viss forstand da, da biominal en aktuell og potensiell kandidat for å beskrive sannsynlighetsfordelingen. For eksempel, om dere revisorer og skal finne en feil i et stort firma som har mange bilag i sitt regnskap, og så gjør dere stikkprøver, da det egentlig to mulige utfall. Enten så det feilfritt, eller så det ikke feilfritt. Altså enten så det suksess, eller så det ikke suksess. Altså det bare to mulige utfall. Og i sånne situasjoner, så ofte da kan biominal være en mulig kandidat til sannsynlighetsfordeling. Eller om du har spørreundersøkelser som av den enkle sorten, da, ja og nei, to utfall. Eller dere som driver sportsmanagement, det skårer du et mål eller gjør du det ikke? Du skal regne på sannsynligheter. Egil Drille Olsen jo flink til å regne sannsynligheter for ting innen fotball, og enten, hvis vi tar et konkret eksempel, det å skyte på mål, enten så får du mål, eller så gjør du det ikke. To mulige utfall. Uavhengighet. Det jeg håper dere sitter igjen med uavhengighet, at hvis objekt eller variabler er avhengig, da ting veldig komplisert. Og det spesifiserer på hvilken måte de avhengige, veldig komplisert. Generelt sett så det i hvert fall veldig komplisert. Men om vi gjør antagelser, vi kan diskutere om det rimelig eller ikke, men om vi gjør antagelser og sier at vi antar at de uavhengige, da vil verden forenkle seg litt, og vi kan bruke spesialsetningene våre, og beskrivelsen av virkeligheten blir litt mindre komplisert. Og at vi har et bestemt antall forsøk. Og det her har noe med, det her også koblet opp litt med urnemodellene, så vi skal komme litt tilbake til. Og da vi teller opp antall suksesser, og det en tellesituasjon. Men det jeg har lyst til, det å vise dere hvordan en sånn sannsynlighetsfordeling ser ut i virkeligheten. Og den ser sånn ut. Så når, og hvis vi ser på den her først da, binomisk, så den her binomisk, den første her, nå må jeg tenke meg litt om. Ja, jeg skal komme tilbake igjen litt til det der. Så her gjør vi fem forsøk. Dette er en sånn urnesituasjon der vi trekker fra urne. Og vi gjør fem forsøk, og sannsynligheten for at vi får suksess, at vi tar den rette delen av kulene i urna, 50%. Da vil sannsynlighetsfordelingen være sånn som det her. Hvis vi gjør 20 forsøk, så vil den se sånn ut. Og hvis vi gjør 50 forsøk, så ser den grønn ut. Og da ser vi hvordan den sannsynlighetsfordelingen ser ut, hva jeg skal si, plottmessig. Og for at vi skal relatere oss til det der, så har jeg veldig lyst til å ta opp kanskje øving 4 da, som ikke ligger her. Jeg har lyst til å faktisk ta og laste ned den, for da jeg vil vise dere et lite poeng der. Dokumenter. Øvinger. Desktop. Så la oss se på øving 4. På den første her så hadde vi en sannsynlighetsfordeling med tufte IL. Nå skal vi ta, og dette er jo bare en tabell i et
som kanskje ikke sier oss så mye, men hvis vi prøver å plotte den her, så vil vi bare, for å få en feeling med hvordan ting er, så har vi 0 her, 1, 2, 3, 4, 5, 6, og gikk den til 7, eller? Gikk den til 7? Og så tar vi 10, 20, 30, 40. Den første var 10. Den andre var 0,25. Og så var det 0,20. Og så var det 0,15. Og så var det 0,15 en gang til. Og 5 var 5. Det var 3 siste. Så vi ser at denne den er hakket til. Så vi har egentlig ikke lov å trekke i rett linje, men vi ser hvordan denne går. Den har liksom størst sannsynlighet for å score rundt 1 mål, og så er det liten sannsynlighet for å score 6-7 mål i en kamp. Så denne den går litt sånn hultet i bulter. Men hvis det er et visst system på det her, så er det ofte sånn at da kan ting skrives, beskrives i hjelp av matematiske ligninger i stedet for en tabell. Og da kan en sannsynlighetsfordeling se sånn ut i stedet for. Slik at det her, den her er hakket til, diskret. Og den der er hakket til, altså bare søyler som stikker opp. Slik at det å ha en sannsynlighetsfordeling, det kan vi gjerne plotte. For hvis vi gjør det, så ser vi litt hvor tyngdepunktet er igjen, og vi ser hvem som har størst usikkerhet. Hvis vi tar bare stirremetoden, hvem av disse har skarpest definert verdier, eller sagt på en annen måte, minst usikkerhet av blå, rød og grønn? Hvem har minst usikkerhet? Den blå, ja. For den er liksom mest sentrert. Og størst usikkerhet har jo den grønne, fordi at den har en viss spredning, eller sagt på en annen måte, en viss bredde. Og hvis du har stor bredde, så er det stor usikkerhet. Men hvis du er veldig sånn pika akkurat rundt et tyngdepunkt, så er den bredden der mye mindre. Så bare det å se på sannsynlighetsfordelingen, så får jeg en feeling med både tyngdepunkt og varians. Hvor tror du ikke tyngdepunktet er igjen på en grønne? I verdier vil jeg ha noe, bare anslå, tipp. Hva tror dere at tyngdepunktet er for den grønne? Forventningsverdien til den grønne. Si 20, 30, 40. Hva tror dere? 25. Ja, det tror jeg. 25 tror jeg. Jeg tror det er der tyngdepunktet, 25. Og den grønne, den hadde en lik... Vi skal tegne det med grønt da, kanskje. Den grønne, den hadde en lik... Var det 50? Og P lik 0,5. Skal vi bare se en liten ting her. 0,5. Gange, jeg vet ikke om dere ser dette her, 50. En halv gange 50, hva det er? 25, ja. Hva tror dere tyngdepunktet her er? Det tror jeg. Det er 25, tror jeg. Så vi ser at det er en sammenheng mellom parametrene her og tyngdepunktet, og det skal vi bevise og utlede når vi nå går løs på det kapitlet her. Slik at da vi før hadde en tabell, og i denne situasjonen, og hvis vi da skulle finne forventning av x, da måtte vi bruke i er lik 1 til n xi, p er lik xi. Når vi har en tabell, da må vi gå tilbake til jordas opprinnelse og bruke definisjonen av forventning for å regne ut forventninger. For her er det ikke så enkelt å se hvor er tyngdepunktet den her. Er det noen som husker svaret på denne tufte oppgaven?
Forventninger. Mange mål de skårte? 2,6, ja. Det tror jeg det var. Så tyngdepunktet, det vises å være her. E av x er lik 2,6. Så Tufte IL skårer, har forventning om å skåre 2,6 mål per kamp. Så tyngdepunktet på den røde fordelingen her er der nå. Og det er ikke så veldig enkelt å se. Derfor så må vi regne på det. Og når vi har en tabell, da må vi bruke definisjon, og da er det litt regning, vet vi. Vi må plusse og gange. Men se hvor enkelt det er her da. Hvis vi har fordelingen gitt med en matematisk funksjon, altså en formel, da er det fryktelig enkelt å fylle tyngdepunktet. Da tar du bare den ene parameter en gang enn den andre, og så er vi ferdig. Da slipper du å gå gjennom hele det maskineriet her, for å regne ut stokastiske størrelser som standardavvik, varians, forventningsverdi, og også andre størrelser. Så det er en av flere fundamentale forskjeller på sannsynlighetsfordelingen, der vi har matematiske uttrykk på den ene siden, og observasjoner, eller bare tabeller, på den andre. La oss se på hypergeometrisk. Den har tre parametre. Og det her er de tre stikkordene som sier dere litt mer etter vi har gått gjennom teorien for det her. Så det venter jeg litt med. Men det har noe med hvor mange vi plukker opp, og hvor mange kuler det er av forskjellige typer nede i urna vår. Og hvis vi ser her, så er... Oi, sånn. Så er sannsynlighetsfordelingen for en hypergeometrisk fordeling, den er faktisk ganske lik. Den er ganske lik den vi hadde for en binomial. Bare at her måtte vi som sagt ha tre parametre for å spesifisere, mens vi hadde to her borte. Men den er ganske lik, for den er ganske beslektet. Og den ene er faktisk lik den andre i en viss grense, som vi skal komme tilbake til. Men du ser det ikke så veldig stor forskjell på den. Poisson. Den har bare en parameter. Og det beskriver mer situasjoner der vi ser på antall begivenheter innenfor gitt tid. For eksempel, dere som er logistikere, og skal gjøre observasjoner på om det er grunnlag for å lage en firefelts motorvei her eller ikke, eller om du skal lage en liten traktorvei, så spørsmålet er hvor ofte skjer det at noen kjører og bruker veien? Skjer det ofte, eller skjer det sjeldent? Eller hvor ofte? Og så antall begivenheter per tid. Hvor mange biler går gjennom, kjører gjennom veien her per minutt? Og det er en rate. Og hvis det er en sånn situasjon, da kan det være på så være en idé å bruke. Så logistikere vil kanskje synes at denne er ganske interessant. Så er det navn på den loven om sjeldne begivenheter en ting, og at det er antall begivenheter som skjer innenfor tid og rom. Og da er det bare en parameter, og den ser sånn ut. Altså litt annerledes fordeling enn de andre. Men ikke så veldig ulik egentlig. Og så den siste, normalfordelingen, som er ekstremt normalt og veldig utbredt. Den er altså en tetrisfunksjon, for her gjør vi et stort sprang, for her er ting hakket til. Mens en normalfordeling, den skal vi nå se ganske snart. Den er helt glatt. Og når ting er glatt, så kaller vi den en sannsynlighetstetthet i stedet for. Og det her er såkalt Gauss-kurve, det er bare fancy navn. Men det som er hovedpoenget vårt, det er det at den ser sånn ut. Og den er glatt. Oi, sånn. I motsetning til de tre andre, så er denne her glatt.
Og hvis vi ser på den røde her nå, den røde kurva, så har den et standardavvik på 5. Det ser vi her. For den har jo ganske stor bredde. Den har ganske stor usikkerhet. Mens standardavviket til den blå, det bare 0,2. Så det betyr at den der ganske mye mindre, altså ganske mye smalere. Så standardavviket sigma, det et mål på hvor bred du eller hvor lite bred du. Det altså, og i økonomisammenheng og i logistikksammenheng, så er det en sammenheng mellom det og usikkerhet. Liten usikkerhet, stor usikkerhet. Hvis du bred, så det mye usikkerhet. Hvis du smal og tynn, så det liten usikkerhet. Og hvis du har veldig stor høyde, så betyr det at da du veldig sentrert rundt midten. Ok, da har vi gjort oversikten. Skal vi starte da på businessen? Da kan vi slå opp på side 177 i kompendiet. Binomisk fordeling. Og da vil jeg bare skrive opp det som en binomisk fordeling assosiert ved. Binomisk serie, og med serie så mener jeg da forsøksserie, og det fire punkt som karakteriserer en binomisk fordeling. Det to mulige utfall. Det samme sannsynlighet P for at hvert enkelt utfall skal inntreffe. Uavhengighet helt avgjørende her for å komme videre. Det ikke blir verden ekstremt komplisert. Og fjerde punktet, da kaller jeg bare en N. Og med det mener jeg at N endelig, og N antall forsøk vi gjør. 10 forsøk for eksempel. Så hvis vi tar et lite eksempel. Jeg vil ta eksempel 2 faktisk. På side 179 så vil jeg ta et eksempel på dette her. Side 179. Og det kunne ha vært et forsøk som dreier seg om å score mål. Enten så scorer du mål eller så gjør du det ikke. Og la oss si at det å score mål, hvis du skyter straffe da for eksempel et frispark, så P en sannsynlighet for å score, det suksess. Og sannsynligheten for å bomme, det blir da selvfølgelig 1 minus P. For da bruker vi komplementsetninger egentlig faktisk. I en avart av det, enten så skårer du eller så gjør du det ikke. Så hvis vi gjør N lik 5 forsøk, og skal finne ut sannsynligheten for at vi skårer på 3 av dem. Og vi skal finne P av 3, og så kaller jeg S for suksess, og F for failure eller fiasko. Så kaller jeg bare P av 3S, og det betyr av de 5, så skal vi ha 3 suksesser, og selvfølgelig da 2 fiaskoer. Så måten vi kan få det her på, det selvfølgelig suksess, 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 fiasko, fiasko. Det en måte å få det på. Eller vi kan få suksess, fiasko, suksess, suksess, fiasko. Det en måte å få det på. For det mange forskjellige kombinasjoner å få det her på når vi gjør 5 forsøk. Det kan være fiasko, fiasko, suksess, suksess, suksess. Prikk, prikk, prikk. Og hvis vi ser da på side 179, så er det altså totalt 10 måter å få, så det totalt 10 måter å få 3S på, 3 suksesser på. For vi sier ikke noe om her at vi skal ha det på en spesiell rekkefølge. Vi bare spør av våre 5 forsøk, uavhengig av rekkefølge, hva er sannsynlighet for at 3
straffespark går i mål, for eksempel. Og da får vi 10 stykker her nå. Og det her er en urnesituasjon. Og vi kan tenke sånn at det å legge ting tilbake, det gir ikke... her har vi uten tilbakelegging. For når vi har liksom tatt et skudd, så er vi ferdig med det. Men sannsynligheten er den samme. Slik at her har vi... har vi uten tilbakelegging. Og vi har ikke ordnet, det betyr at vi bryr oss ikke om rekkefølgen. Så hvis vi gjør det helt nederst på side 179, som sagt, uten tilbakelegging og ikke ordnet rekkefølge, altså rekkefølgen betyr ikke noe. Hvilken situasjon er det? Det stemmer, det er situasjon 3. Og hva er antall gunstige da? Antall gunstige da, når vi er situasjon 3? Er dere som husker det? Hvordan formelen var da? For antall gunstige? Da var det biominalkoeffisienten når vi hadde situasjon 3. Og den så sånn ut. Og da kan vi si hvor mange forsøk har vi totalt? Jo, vi har totalt, så har vi 5 forsøk. Og hvor mange er det som vi skal ha suksess på for gunstige? Det er 3. Så det blir 5-3. Og det der har jeg lyst til at dere skal ta opp kalkulatoren og regne ut for meg. For sånne ting må vi kanskje kunne til øvinger og sånne ting. En av dere som kan regne ut 5-3 biominal. Det blir 10. Men hvis vi ser på det her, eller ser på det som står på projektoren, bare det å gå gjennom situasjonen, så ser vi at det er 10 måter, forskjellige måter å kombinere 3 S'er og 2 F'er på. Og da har vi, det her er jo en tellesituasjon, det er bare å telle antall. Og da ser vi her nå at det stemmer, heldigvis. Fordi at vi har sagt at det her er situasjon 3 av følgende 2 grunner. Ja, men når det her er situasjon 3, da vet vi at antall gunstige er bare antall forsøk vi har totalt, som er 5. Og antall gunstige som vi skal ha da, antall suksesser i det tilfellet her, er 3. Og 5-3 er 10. Ja, men det stemmer jo. Det er pam-pam, 10 stykk. Slik at... men så, la oss se på en av dem. La oss se på den sannsynligheten der, for eksempel, at denne her skjer. Det å få en suksess, hva er sannsynligheten for det? Jo, det er jo P, har vi kalt det, sannsynligheten for P. La oss si da sannsynligheten for at en god straffeskytter skårer mål er, la oss si, 80%. Og det viser seg det at han, 80% av sjansene sine, så setter han straffen i mål. Da har vi en suksessannsynlighet, og så kaller vi den P. Hva er da sannsynligheten for at en person bommer? 1 minus P, ja. Slik at F, så den her, den er P, den der er P, og den der er P. Mens F, det blir da selvfølgelig 1 minus P. Og denne F-en blir også 1 minus P. Slik at for å få suksess og suksess, og suksess og fiasko og fiasko, det er og sannsynligheten. Og sannsynligheten er uavhengig. Så da kan vi bare multiplisere, jamfør multiplikasjonssetninger. Selv om multiplikasjonssetninger dreier seg om mengder, så dreier seg her om litt andre ting, men du ser at det er helt analogt. Så sannsynligheten
for at dette skjer tre stykker sida p I tredje gange to fiaskoer en minus p I andre. Slik at det vi kan si da, og da spør vi her nå, hva sannsynligheten for at det her skjer? Matematisk uttrykk for det, ikke jakt på et tall. For det her jo litt, det her jo tre s'er på rappen, og så to f'er på rappen. Her en liten mix av sånne ting. Men det like mange s'er, og det like mange f'er, men det bare miksa. Hva det matematiske uttrykket for at denne begivenheten skjer I denne rekkefølgen? Det det samme, ja. Det akkurat det samme den her. Denne der, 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 og så videre. Og det her betyr, og det her kanskje den viktigste setningen I forbindelse med binomial, som jeg har lyst til å vise dere, for å utlede den her, det P av 3S. Det jo det samme som sannsynligheten for det jo sannsynligheten for at vi har S, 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 F, F eller neste som S, F S, S F eller pam, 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 pam ti stykk Men når du har eller her, her det eller. Og vi skal ta sannsynligheten av en eller-begivenhet. Hva slags setning har dere lyst til å bruke da? Når du skal ta eller av sannsynlighet da? Addisjonssetninger, ja. Men vi vet jo at hendelsene uavhengige. Men da sier jo addisjonssetningen at vi bare kan plusse dette her uten å trekke fra overlappingsleddet. For de uavhengige, da overlapper de ikke. Så det å ha en eller her bare det samme som å si pluss mellom disse begivenhetene her. Altså P av den første pluss P av den neste pluss P av den der, og så videre. Og hvor mange sånne har vi totalt? 10 stykker, ja. Men hvis vi skriver det her på en litt mer kompakt måte, 10, da kan vi heller skrive 5 tredeler. Nei, ikke 5 tredeler, men 5 over 3, binomialkoeffisienten. For gitt at vi har 5 forsøk og skal ha 3 suksesser, så jo antall mulige kombinasjoner, antall gunstige, 5, 3, altså 10. Så dette her, det jo bare 5, 3, gange sannsynligheten for at dette skjer. Men hva sannsynligheten for at dette der skjer? Det jo gitt vi dette matematiske uttrykket. Og sannsynligheten for at dette skjer jo det samme. Så da blir det bare 10 av disse der, og sannsynligheten for at en av dem skjer, p I tredje, 1 minus p I andre. Så kommer det siste spørsmålet vi skal spørre deg til, men her. Hvis vi ikke hadde hatt 5 forsøk, men hvis vi for eksempel hadde hatt 7 forsøk,
Hva tror dere hadde stått der da? 7, ja, det stemmer. Men hvis vi har et helt generelt antall forsøk da, Nils antall forsøk, hva tror dere står der da? Nils. Så hvis vi oppsummerer det der i en formel, så går det på side 181 alle sammen. Hvis jeg slår opp der, så ser vi da at dersom på side 181, dersom vi har en binomisk fordeling under disse fire forutsetningene, dette er forutsetningene, at vi har en enten-eller-situasjon. Det er faktisk kanskje en bra ting å skrive her. Enten-eller-situasjon. Kan dere gjerne skrive på hvis dere vil. Enten-eller-situasjon. Situasjon. Kan dere gjerne skrive på det på de fire punktene her. På side 177, ja. Hvis alle slår opp på side 177, så skriver vi det. På det første punktet er to umulige utfall. Det betyr jo veldig enkelt enten eller. Enten så skårer du mål, eller så gjør du det ikke på straffespark. Det er ikke noe midt imellom. Det er ikke et halvt mål, det teller ikke. Så hvis vi har disse fire situasjonene oppfylt, da er situasjonen sannsynlighetsfordelingen til en stokastisk variabel som har den fordelingen beskrevet av denne formelen. Og det er jo nettopp det vi har utledet her, at i stedet for den her, så har vi altså n her nå. For vi behøver ikke å ha fem forsøk, så den blir jo bare n. Og da ser vi at hvis vi ser her nå, på denne formelen, så ser vi at den x-en der, skal vi se. Altså det som står der er jo x-en, og her er hva vi skal ha tre suksesser, sannsynligheten for tre suksesser, så det som står der, det er det samme som står der nå. Så siden vi har en treer der, så har vi også en treer der, så dem er liksom de samme. Men det ser vi jo her, x-en er der, og x-en er der. Men stemmer dette da? Ja, fordi at 2, det er jo ingenting annet enn 5 minus 3. Så i stedet for den toeren her, så kunne jeg jo skrive 5 minus 3. Enig? Så i stedet for den toeren her nå, så er det jo, og det her er jo det samme som Nils minus, og hvis vi kaller den der da for x, hvis x er lik 3 antallet suksesser. Da har vi utledet at dersom n stokastisk variabel, og sånn er vi skrevet at x-en er med en sånn bølgestrek, dersom den er binomisk fordelt med Nils og P, der, og hva er Nils her nå? Vi gjør hvor mange forsøk? Hvor mange straffespark får vi ta? 5, og vi skal ha 3 av dem går i mål. Sannsynlighet for at 3 av dem går i mål. Jo, så n er jo bare antall forsøk vi har. Og p-en da, hva er det for noe? Sannsynligheten for suksess. Sannsynligheten for at vi greier å score, la oss si 80%. Så hvis jeg vet at det er 80% sannsynlighet for at jeg scorer på en straffespark, og jeg får 5 forsøk, da kan jeg, hvis gitt at jeg vet det, så kan jeg regne ut sannsynligheten for at jeg greier å score på 3 av 5. Satt inn i formelen, får et svar.
Da tar vi oss en pause.